Hello. Guys, jeg har på en ansiktsmaske. Det har jeg hatt på siden jeg... Ja, en time kanskje. Den her kan man ha på en time, jeg skal vise dere hva det er. Men velkommen til en ny vlogg. Jeg tenkte dette kunne være en slags ukesvlogg. På en måte. Jeg skulle egentlig filme at det er lenge før. Fordi jeg har jo hjulpet familien med våren. Til dere som ikke vet hva det er, så er det liksom bønnene gjør det klart til høstånd. Høstånd er når du da høster inn avlinger og sånt. Så på våren så sår man, og så forbereder man da, ikke sant? Jorda og så ja. I går så harva jeg litt. Odelsjent. Den bidrar i en alder av 22. Hele familien har jo på en måte bestemt seg for at Hans Ivar kommer til å overta, og ikke jeg, men det er jeg som bestemmer, så watch your ass. Klokka er i hvert fall, eller det er tirsdag, klokka er 10:15. Jeg må veldig drite. Så, altså, hvorfor må jeg det hver gang jeg tar opp kamera, så er det sånn, jeg må først på do. Da har jeg fått drit i. I hvert fall den maska jeg har på meg nå da, det er den her som jeg kjøpt på Skin Secret. Som er honey mask fra I Am From. Det er koreansk. Jeg har kjøpt veldig mye skincare der. Fordi, som sagt, så har jeg mitt eget skincare-merke. Er vitamin C. Vitamin C skincare-linje. Fra Icon Beauty, som da er på en måte, ja, det er mitt merke. Oh my god, det er så sykt. Og la meg si, det her lukter helt fantastisk. Åh, fytterakkerne, jeg elsker det her. Ja, det er parfyme i det. Til dere som ikke tåler parfyme, så vil ikke det her passe til dere. Men øyekremen, derimot. Øyekremen er parfymefri. Og cleanseren min, altså den her er helt fantastisk. Jeg blir ikke tørr i huden i det hele tatt av å bruke den. Og det har jeg veldig lett for å gjøre når jeg bruker liksom cleansere som på en måte skummer litt. Men her skummer ikke så mye, som gjør at huden etterlates ikke tørr og ekkel og... Men den her har parfym i seg, men siden det er en cleanser og du skal ha den på i kun noen sekunder, altså ikke et minutt engang, på ansiktet, så altså, vil det her gå veldig fint. Men ja, jeg vil også bare si det at det her er... Icon Beauty er vegansk og cruelty free, som betyr at det er ikke testet på noe som helst slags dyr. Det er vegansk, så det inneholder ikke produkter fra dyr, eco-friendly og grønt. Men jeg har begynt også å teste litt annen skincare også, fordi at jeg vil jo forbedre min egen linje og mitt eget merke, og da må jeg jo teste ting fra andre merker. Og jeg har blitt veldig glad i Skin Secret, det har jeg. Jeg tar alltid på Hyaluronic Acid serumet fra The Ordinary. Den her har jeg kjøpt konstant i 2 år. Den bruker jeg seriøst uansett hvilken, hva slags skincare jeg bruker, så bruker jeg alltid den. Så skal jeg bruke mitt serum, som er Super Booster serum. Dette er det produktet i linja mi som har mest vitamin i seg. Vitamin C i seg. Og altså, gløden man får av disse produktene er helt fantastisk. Og så går jeg over til øyekremen min. Altså, jeg pleier bare å påføre den under sånn. Nå ble det litt mye. Drar jeg den litt opp på kinnbena, fordi den her har en sånn ginseng-effekt. Som gjør at det lysner opp. Den har litt lyster i seg. Og så forebygger den, eller ja, den er veldig bra mot den sensitive huden under øynene. Så noen ganger så pleier jeg å påføre den her. Det er Snail 92. Det er et snegleslim. Som funker som en krem. Jeg pleier først å ta den her på huden. Og så går jeg inn med sorbeten min etterpå når den her er trekt inn. Altså, det er jo litt nasty når du tenker på det. Men det lukter ingenting. Og så kommer det også mange nyheter fremover. Jeg har fått tilsendt masse nytt som jeg skal teste og ordne og styre med. Så bare vit at i sommer, om kanskje en måned eller to, så kommer det noe nytt. Jeg gleder meg. Jeg har hørt på dere, og det blir helt fantastisk. Det blir helt fantastisk! Hello, it's... Wednesday. You wanna say hi to the vlog? Say hi to the vlog, baby. Om du, altså mys er så sjukt. Er du lugn eller? Du er lugn. Du er snygg. Og jeg gillar dig, min lilla pussycat. Snusken er fortfarande her. Han bor hos mig. Noen ganger så tar jeg med han hjem til familien min. Når jeg skal, åke och på sleepover eller någonting. Hender aldrig. Jeg er som sagt så å si bare her hjemme jeg. Men når jeg skal dra på overnatting, sånn som nå begynner det også, de har begynt med deg 1 eller trinn 1 eller hva eller annet av gjenåpningen i Oslo. Så nå er det lov til å være 10 stykker i private hjemme i Oslo. Som betyr at til helgen så skal jeg mest sannsynlig sove hos Hanna. Her nummer Tiny. Jeg pleier jo egentlig å være i Oslo hver helg, sånn før det ble stygt med koronaen igjen, så var jeg i Oslo hver dag. Nei, det var ikke. Hva faen sier jeg? Jesus! Wake the fuck up! Da var jeg i Oslo hver helg, fordi det var liksom... Helg for meg er helg.
Jeg skal ikke jobbe i helgen. Altså, whatsoever. Jeg pleier som regel til å ha fri på hele fredagen også. Den tiden her er ikke noe gøy. Og da føler jeg sånn, hvis helg gir meg litt glede, så tar jeg gjerne en full helg. Jeg skal til Oslo i helgen, fordi nå er det lov. Jeg tenkte vi skulle gjøre noe gøy nå, fordi bestilte fra søsteren Irene. Altså, butikkene hadde allerede åpnet. Jeg kunne seriøst bare gått 500 meter bort i gata. Kunne jeg kjøpt på søstrene Grene. Men, because I'm a safe bitch. Nei, jeg er lat. Jeg kjøpte sånne her lys. Men de her var allerede laget. Men jeg kjøpte også noen rosa, lilla og blå. Som ikke er snurret, så jeg tenkte at vi kunne prøve det nå. Nå må jeg finne liksom YouTube-videoer av hvordan man gjør det. Hvis dere lurer på hvor Juice Couture joggesettet mitt er fra, så er det fra Nelly. Jeg elsker den lilla fargen her. Det var Emma Ellingsen som inspirerte meg til det. Altså, jeg kan ikke ødelegge det her. Jeg har ikke kjøpt så mange lys at jeg har tid til å ødelegge dem. Så jeg puttet det i varmt vann, for det stod at man skulle ha varmt vann fra springen. Kommer dette til å gå? Jeg har sett at man skal liksom gjøre sånn, og så... What the fuck? Dette blir jo helt for jævlig støkt. Nei. Hva er det for noe nå? Hæ? How? Nei. Hva faen? Nei. Den ble ikke så jævlig. Men den ble ikke så veldig fin heller. Altså, kanskje noe av det dummeste jeg har gjort. Hva faen er det her for noe? Den her lyder litt bedre. Hva faen? Altså, så jævlig støkt. Nei, det er en kokka. Åh, det her er det dummeste jeg har gjort i hele mitt liv, liksom. Hva faen? Altså, jeg greier jo ingenting. Sånn, og så uten at den... Så hvordan? Jeg klarer ingenting! Åh! Fy faen, ass! Hva faen er det her for noe? Nå fikk jeg boka litt rundt. Ja, vil dere se hva jeg har klart i dag? Hva i helvete er det her for noe? Liksom, hva faen? Jeg tror jeg fortsetter å kjøpe sånne som allerede er lagd. For dette greide jeg jo åpenbart ikke. Nå ble jeg sur. Åpenbart så har jeg for varmt vann. Eller så har jeg ikke latt de ligge der for lenge. Eller altså, jeg... Da kom Rebecca på overraskelsesbesøk til storbyen Tønsberg. Hei, Sam! Vi var på en asiatisk matbutikk. Asiatisk dagvarehandel. Vi kjøpte den, den var smakte høgg og såpe. Høgg og såpe, så den er ikke til å anbefale. Bissa, kjøpte den da der. Ja. Og bissa. Kjøpte vi garlic head. Sriracha. Saus, fordi det er tydeligvis en ting som går på TikTok. Boba i sånn der som du må koke opp. Ramune. Og så sånne boba med litchi-smak. Jackfruit. Men det er... Det lukta faktisk veldig godt. Ok, let's go make some garlic shit. Å, fy, de rakkeren. Hvordan skal det ha vært godt? Det er jo drittstert. Da er det hvitløksfett oppi en sånn... Ikke sånn ferske hvitløksfett, men sånn som er oppi en kroke med sånn vann. Og så er det sånn masse sriracha. Nei, du, det blir stert. Det får bare gå, egentlig. Det var timian. Det får bare være sånn, egentlig. Det lukta jo godt. Jeg vet ikke, men det lukta også jævlig stert. Sannhetens time. Fy faen, det var stert. Ja, men folk er sånn, nevn. Men det var jo jævlig stert. Og det var såpass, ja. Det var jo godt, liksom, men... Jeg skjønner ikke hvordan folk kan sitte og si, ja, nå skal vi kose oss der. Og det er en snack, nei. Det var litt for sterkt å være en snack. Altså, det var godt, men det var ikke sånn, wow, det er det beste jeg har smakt. Sånn som alle på TikTok er sånn, life changing. 6 av 10, fordi absolutt godt liksom. Men det var alt for sterkt å kunne bare spise det der. Gud, jeg kommer til å drite flammer. Sitte på noe. Så da hadde jeg testet det. Ikke en storslager, men jeg ble skuffet fordi jeg trodde det skulle være helt sånn mindblowing. Så, jeg har fått en pakke også, og den er fra rektor, som vi sier. Isabel Eriksen. Jeg har fått joggesettet i beige. Jeg har også fått Isabel sin sånn her kopp av iskaffe, eller vann, eller hva enn du vil ha oppi. Og jeg elsker sånne her kopper, fordi at, jeg vet ikke, jeg har sånne her fra Starbucks, som jeg har hatt i 5 år. Å, herregud, hvor mykt! Jeg har den i ekstra små. Det er det jeg bruker. Å,
så digg! Tusen takk, Isabel! I love you! Som dere vet, så var jeg, eller som dere kanskje ikke vet, så var jeg med i podcasten til Isabel i 5 uker. Og det var sykt gøy å bare få utvikle seg litt på plattformer, og også kunne være med Isabel og generelt menneskelig kontakt en gang i uka hver uke. Og det var sykt digg. Herregud, jeg fikk jo en til pakke nå fra Sold Out, en butikk som heter det, som selger sneakers. Det er en dansk nettside. Jeg har bestilt meg et par sko, ja da. Altså, så det har bestilt meg. Oh my god. Det er mids, fordi for det første, jeg synes mids er bedre å gå i enn high. Mids er også billigere enn high. Det er seriøst, hva da, 1 centimeter forskjell. Så jævlig fine. Hvis et par sko er meg, så er det de her. Og jeg, altså jeg gir så faen i hvilke sko som er mest populære av de her Jordan-skoene. Jeg har kun bestilt de skoene, for jeg har et par andre mids som er black og oransje, svart og oransje. Jeg hadde ikke sett noen hatt dem, og jeg har ikke sett noen ha de her heller, fordi jeg vil ikke ha liksom de der mainstreamen, de som alle har. Nei, de kostet faktisk ikke så mye, de kostet 1600, tror jeg. Det er ikke så mye til å være Jordans. Se, så sykt fine! Åh, og de matcher jo perfekt med joggedressen min. Jeg har jo de her fra før, og de har også mids. Og de er litt mer sånn nøytralt på en måte, selv om de er... Men de er litt mer nøytrale fordi de er liksom svart og litt oransje. Veldig glad i de. En annen ting vi kjøpte i dag var jo boba-kuler. Og jeg tenkte at det må jeg jo smake på. Fordi det her har jeg sett på TikTok også, overalt. Det må jo være godt. Så det her er boba med litchi. Her har jeg en med... Jeg elsker det her. Safta og alt er så godt, og det er drømmen. Det er sånn, det her elsker jeg. Og det her hadde jeg elsket når jeg var 12 år også. Så gøy! Kjempekjedelig sikkert, men jeg har hatt en liten... Altså, jeg er veldig dårlig på ukeshandlet, for jeg er veldig dårlig på å vite hva jeg vil ha til middag. Og jeg spiser ikke så mye flab av meg her, så jeg bare kjøper litt når jeg skal på butikken. Eller, altså, jeg går på butikken når jeg trenger noe. Så nå har jeg kjøpt et nytt tøymiddel? Tøymykner med duft av epler og hvite blomster. Den lukta bare helt fantastisk, jeg måtte ha den. Jeg elsker tøymykner, altså, den her er amazing på å... Det er en keramirens. Jeg kjøpte meg nytt smør, og nå kjøpte jeg et vegansk smør, for at smør, det er, det må være superenkelt å bytte ut, sånn. Altså, jeg er jo veldig for å spise variert og sånt, og jeg spiser kjøtt, men jeg spiser ikke så mye kjøtt som folk kanskje tror. Jeg spiser veldig lite kjøtt. Jeg vil liksom bytte ut ting jeg kan bytte ut, da, så jeg, hvis jeg skal bytte ut, eller kan bytte ut smør på brødskiva mi. Det har så lite å si. Det var veldig godkjent. En annen ting jeg liker er å bytte ut også meierismør med coconut oil. Jeg har kjøpt kattemat til snusken og 2 sånne godbitgreier til han også. Getting ripped tonight! Åh, det er sånn en pussy! Tomater, rucola, agurk, løk og paprika. Kjøpte jeg kikerter og kidneybønner. Beste, altså, maiskakene ever. Altså, elsker de så jævlig mye. Så var det tilbud på mine favoritt veganske... Er det vegansk? Vegetar i hvert fall. Burgerne. Hjertesalat. Pianosmør, og det her er økologisk. Musikk.